Yes. Da skal vi gjøre et nytt forsøk her på å binde en myggklekker. De er steike effektive. De har jeg tatt mye rødt på. Og også min største tørrflue for en gang rett. Jeg har tatt på en slik typ myggklekker. Vanvittig spennende fiske. Kanskje noe av det mest artige fiske som er. Du kan bruke litt. Hvis du finner en stor ørret da, som går og beiter på fjærmygg, og du finner ut banen han går, så klarer du å følge ørreten, ser at den går. For det er noe å gå i noen baner. Og da kan du legge deg en plan på hvor du skal legge ut fløen. For da vet du sånn cirka hvor den kommer igjen. Så det er ganske spennende faktisk. Skal vi se. Jeg begynner med en standard tørrfluekrok. Størrelse 14 er egentlig en jævlig fin grei størrelse. På det der, jeg bruker en Semperfly nanosilktråd. Det er egentlig det jeg bruker stort sett til alle de her litt mindre ørretfluene. Så det, nå ble det ikke helt sånn jeg tenkte jeg skulle ha gjort det denne gangen, men jeg hadde egentlig tenkt jeg skulle gjøre en vri. Skal vi se, jeg kan se om jeg har noe. Der. Jeg kan prøve den der også. Kvill, altså. Kan vi se. Jeg kan prøve å lage en mankehår ifra elg. Kan vi se. Det er jo også en mulighet, da. Kan vi se. Skal prøve det igjen på henne. Bare for å få en litt segmentert kropp. Stort sett så kan du, eller du trenger jo ikke ha det også, du kan egentlig bare bruke vanlig bindetråd. Det er en helt plain svart kropp, det holder i bøtter og spann det, altså. Jeg tenkte egentlig jeg skulle bruke kvill. Så har jeg en sånn enn jeg bygger opp kroppen i hvit bindetråd, og så fargen den fargene vil ha, så bruker jeg en sånn syntetisk kvillsak. Perfect Quills Small, det er Semperfly det også. Den har en sånn svart, en slags teip da, den er gjennomsiktig, og så har den en svart stripe, som du segmenterer. Det blir jævlig stilig egentlig. Så kan du velge litt farge i. Hvordan du vil ha det, hvis du biter den i, nei, biter den, så hvis du biter den i, med hvit bindetråd. Så kan du bare farge den med vannfast tusj. Og så segmenter du med den saken der etterpå. Jeg kan prøve å vise det på, jeg flyver litt senere.
Jeg bygger opp en liten tappering her. Det ikke veldig farlig del, altså. Så der. Og så. Dette da mankehår fra elg. Som en svart og en hvit. Som egentlig lager ganske kul segmentering. Bruker eller binder klinkkamera, binder jeg ofte sånn på den måten her. Mankehåret fra elg ganske sterke hår også. Så de ryker ikke så lett som kvillen har en tendens til å gjøre. Så det de relativt lange, så det ikke noe problem til å få for lite, liksom, til å komme det opp. Så der. Laget en liten oppfinnersknute der, for da har jeg sikret. Jeg liker egentlig å bruke lakk bedre enn UV-lim. Men da lakker, da binder jeg opp en del kropper sånn, og så lakker jeg dem, så lar jeg dem tørke i stedet, for jeg gjør neste prosess. Men nå skal jeg bruke UV-lim. En sånn ganske tynt flytende fra Solaris, er det det? Det synes jeg ganske greit. Og det du skal tenke på når du kurer UV-limet, er at du ikke har for sterk lampe. For da blir limet sprøtt. Så er du litt redd for det, så kan du prøve å lyse litt vekk fra flua, og så gå litt sånn forsiktig over. Den her lampa her er sånn passe. Lyser akkurat passe. Ingen fare for at du kurer limet så kjapt at den blir dårlig herda. Altså, det blir rett og slett sprøtt. Så det i hvert fall noe å ha i bakhuet når du skal kjøpe deg UV-lampe. Eller om du har en som lyser veldig skarpt, så begynn litt med litt avstand. Jepsi pepsi, det var så langt. Skal vi se. Skal jeg ha litt ramme holografisk rød tinsel. Ups. Som en liten krage ved thorax. Bare for å pimpe den opp litt. Sånn. Den drønner dit. Bare minne av den. Den stubben der. Ok, skal vi se. Og så skal vi ha en flott dør her da. Og så imiterer vinga når fjæremyggen drar seg ut av sitt gode skinn. Skal vi se. Hvis det greit å bruke en litt lys farge på det.
er litt lettere å se. Men hvis jo du skal gå for så stor den her, så jeg skal gå for litt mørkere. Blue Dun, New Blue Dun. Swiss Hackle. Nei, Swiss er det å si. Den så ganske grei ut. Langfibra. Langfibret CDC, ja. Grei dusk. Tenker jeg begynner den oppå toppen der. Gjør ikke noe om den blir litt lang, for den kan du justere senere. Så begynner vi av der. Så har vi et par runder foran nå. Sånn. Jeg skal dra litt mer UV og blære, altså. Sånn. Så er det egentlig bare å lage en thorax der. Med, tja, du kan bruke påfugler hvis du vil. Det er jo populært. Eller du kan dubbe der hvis du har lyst til det. Eller du kan bruke litt fasanhala. Her er farget svart, for eksempel. Jeg tror jeg skal bruke det her. Jeg tror den henger bak der, for da binder jeg litt igjennom etterpå. Og sikre han litt ordentlig. Sånn. Bare få lage litt av kule der. Går an å dra på litt lakk på tråden før du snurrer det siste der, så får du en god låsing av tråden, men ofte så bruker jeg ingenting. Der. Drar et par sånne
sitter jeg mutter og spanner, altså. Sånn, der har du den. Den dusken her, den kan du trimme lengden på når du er ute i felt, for eksempel. Eller du kan trimme den med en gang. Mange som sier at du bør nappe den for å få en sånn litt ufrisert tupp, men jeg klapper den. Det bryr jeg meg ikke veldig mye om, altså. Sånn, der har du den. Det er det er en dødelig effektiv flue. Denne kan du begynne akkurat som du har lyst til. Så pleier jeg å bruke litt lysere farge her da. Litt lettere å se. Dette er bare en variant av og den der flue. Prinsippet er jo så der. Denne type flue bør du ha en del av i buksen. Jeg skal vise den med den syntetiske kveldsaken på en annen flue senere. Får vi se. Nå har jeg egentlig bare testet litt videoinnstillinger og diverse. Mulig at det ble litt mørkt. Mulig at jeg burde brukt en litt annen t-skjorte. Svart er ikke den beste bakgrunnen. Men jeg prøver å filme i 1.50 nå. Jeg har en ISO på 8. 800, og så har jeg vel åpning på hva den på 11. For å få litt av dumme i det, han driver filmen på 280 i stedet. Da skal du ikke le mye på flue, for jeg er ute av fokus. Så vi får se. Vi får prøve å skrive ned litt. For så har jeg noen referanser. Nå går jeg et år til neste gang jeg driver med dette, så har jeg glemt igjen, vet du. Og det er ikke bra. Snart sesong nå.